Se på dette. Deo, de, mise deo, de la kama ni wango. De, mise de, mise de, mise de, de la kama ni wango. A beautiful bunch of ripe bananas. Seven foot, eight foot, bunch. Daylight come and me won't go. Six foot, seven foot, eight foot, bunch. Daylight come and me won't go. Hvilken dør til bortkomne ånder? Vet du hva? Jeg husker ikke. De er så like. De burde ha merket dørene med forskjellige skilter. Spre dere. Halloween-ånden er nødt til å være her inne et sted. Kanskje disse to kan hjelpe oss? Oi, sånne råtne folk bør holde deg unna. Hei, pappa. Oi, han skylder jeg penger. Rart. Hva er det der for noe, yo? Sandormer, ferdig dyr. Pass deg. Raven, faren din. Han klarer seg. Venner, her borte. Jeg fant det rommet vi leter etter. Men det ser ut til at det er låst. Ta det med ro. Vi må bare skremme buksa av den bakmesteren og ta nøklene hans. Men vi er ikke like flinke til å skremme folk. Husker du ikke? Her nede kan du få deg selv til å se så skummel ut som du bare vil. Unnskyld at jeg slår av forresten. Her kommer en bølge av bøl. Hvordan ser vi ut? Ikke verst, ikke så verst. Min tur! Nei, trengs ikke. Fjeset ditt er fælt nok fra før. Ja, det er ikke sant. Robin ser helt forferdelig ut. Greit, hent den nøklen. Hei, unnskyld meg. Kan vi låne nøklene dine? Godt jobba, Robin. Nydelig, yo! Finns ikke fælere fjes enn ditt. Samme det. Er det noen som ser Halloween-ånden her inne? Jeg ser den ikke noe sted. Hvis dere lener dere innover, så kan dere se litt bedre. Bare litt til. Enda litt til. Perfekt! Hei! Hva holder du på med, bro? Det er vel innlysende. Jeg bare lurte dere. Så det var du som fanget Halloween-ånden her? Klart det var meg. Og nå som dere fjoll sitter fast her, er det ingen som kan hindre meg i å ta over Halloween. Vi stolte på deg. Et lite tips, Steffen. Aldri stolt på et gjenferd. Snakke, små fjolls. Vi må komme oss ut herfra og redde Halloween. Tankskål! Det er helt håpløst. Vi kommer oss aldri ut herfra. Ingen vinduer, ingen dører, ingenting. Hvordan i all verden skal vi komme oss ut? Jeg har det. Vi tegner en dør. Nei! Dette er grufullt! Hei, folkens! Velkommen til Halloween-festivalen min! Ja da, her er det masse å finne på. Dukkete refler, gresskarutskjærer, og nok godteri til at hendene deres har rannet. Du er ferdig, Beetlejuice. Gi oss Halloween-ånden med en gang. Hva har jeg sagt om å bruke det B-ordet? Beetlejuice! Marie, folkens, dere får aldri til å si navnet mitt tre ganger. Jeg vet om tre andre ord som stanser deg. Aseratmetrion, sitt oss!